Vi kaller vel det hjemmetjenesten og hjelpemiddelsentralen. Da tar jeg opp møte, ordfører, bare så du er klar det. Ja, men det er fint det. Så ikke vi blir uenige om hva vi har vært med på etterpå. Da kan vi sjekke. Så det er veldig bra. Det kan jo hende noen andre vil se det også. Da har vi godkjenning av møteprotokoll, for vi er jo alle til stede, så vidt jeg kan se. Er det noen som har noe til protokollen fra sist møte? Det er det ikke, så da er den godkjent. Så er det tilleggsfinansiering, nytt bygg på Nemarken. Der var jo ambisjonen, vi har jo, hadde jo da det vedtaket i forrige møte, det innkalles til ekstraordinært møte i byggeutvalget før kommunestyremøtet i juni. Byggeutvalget ønsker å få seg forelagt en sak om økonomi i prosjektet, finansiering av kvalitetshevende tiltak. Behovet for eventuelle tilleggsfinansiering skal gå som innstilling fra byggeutvalget til kommunestyret. Og så har vi innstilling fra rådmannen, ramma for prosjektet 06-2172, lokale ambulanse og hjemmetjeneste. Nybygg økes med 6,5 millioner kroner, inklusiv moms, ved økt lånefinansiering. Kvalitetshevende tiltak bestilles som beskrevet i saksframlegget. Det er påløpt 3,9 millioner kroner, inklusiv moms, i ekstrakostnader til ambulansesentralen. Beløpet betales tilbake som økt husleie fra Vestre Viken helseforetak gjennom revidert husleiebeløp. Og da er jo det i overkant av halvparten av den totale ramma som må økes. Ja, da ligger jo ved her en god del ting, men jeg tenker det er noen her som har forberedt en liten presentasjon. Harald, vær så god. Ja. Ja, jeg vil jo overlate ordet til Knut Grimnes, men vi har oppdaget et par regnefeil som vi vil opplyse om, og det vil Knut si litt om. Ja, vær så god. Ja, takk. Ja, det er vel dette med denne ekstra riggen som har kommet litt feil ut, og da blir altså tallet som er nærmere beskrivet her litt grann feil. Men det handler om hva som skal viderefaktores, altså tas inn i leieavtalen med Vestre Viken. Og der er vi heller ikke helt ferdig, så der vil det jo bli noen endringer. Og vi må jo ta med oss mest mulig som Vestre Viken selvfølgelig skal betale for, og alt som omhandler dem, og det er så. Men jeg har jo laget et oppsett her, som vi har gjort en betraktning på nå da, på 5,7 millioner kroner. Også i tillegg så er det snakk om totalt kvalitetshevende tiltak som da ikke er bestilt. Og det er vel det vi skal gå litt igjennom og se på da. Så det handler jo om veldig mye av disse tilleggstingene er jo da i forbindelse med varmepumpeanlegget da. Felles varmeanlegget på teknisk sentral og det som har med da parkingsplassen og øvningsområdet å gjøre. Og for å komme i mål der så ber vi da om en tilleggsfinansiering, men det er jo totalt alle punktene, så jeg vet ikke riktig om vi skulle gått gjennom punktene og sett på dem. Ja, så vidt jeg skjønner, så er det jo noen, ut fra saksframlegget, så er det noen av de punktene som omhandler det som er resultatet av pålegg fra arbeidstilsynet i forhold til ambulansesentralen, og det andre, det er ting som vi, skal vi si, gjør bedre eller litt annerledes enn det som lå i det opprinnelige prosjektet som fører til det behov for litt tilleggsfinansiering. Det er vel det vi på en måte må få litt klart for oss hva det handler om, for det er vel der vi trenger en innstilling til kommunestyret, er det ikke det? Ja, da tar jeg først de punktene da, som står i endringsoversikten her, og mange av dem kjenner vi jo fra før. Det er altså da forlengelse, altså brannmann til øvningsområdet, og dette med infrastruktur og fiber, og at vi da har forberedt for en hurtiglader. Og så er det da det som har med øvre parkingsplass å gjøre, teknisk etat, og der er vi ikke, der har vi ikke ferdigstilt det området. Og så er det utvidelse av ambulansestasjon på grunn av nye regler i arbeidstilsynet. Og så
nye vasker da, som også har sammenheng med koronasituasjonen. Parkeringsplass teknisk etat vest, som det står, og ny 160 vannledning der, og pluss de kommene og det som ble standsatt der. Og så er det noe belysning over dørene og portene, som vi har tatt med. Sedumtak, det har vi litt grann med at vi måtte utvide terrassen til ambulansetjenesten, for at de skulle få sol på dagtid, og et miljø da å sitte i der, og da måtte vi ha samme utførelse på andre siden for hjemmetjenesten da, så det var litt påkostning med det. Vi måtte kjøpe en ny panel på grunn av at den Møre Royal var ikke brandsikker lenger, og vi fikk i Grevens gate på sitt tak i annen panel, for det var trøkk i markedet, men vi var heldig med det, men det kostet en god del mer da. Og så er det da montering av lysstolper øvre parkeringsplass. Det var da ikke medtatt inn, det var ikke det. Og så var det vaskehallen, det er jo både for ambulansen og for Modum kommune. Og det er jo det tekniske vaskeanlegget, og det må også fordeles da. Slik at Vestreviken får være med på å betale der. Og så var det noe med lys, at det forbedret arbeidslys. Jeg måtte påkoste litt med det. Innvendige overflater og UPS, altså, det er en sånn batteribackup for ambulansen som de må ha. Så er det noen diverse mindre endringer der. Det tror jeg handler med noen kjøkkengreier til ambulansen, som det må nok korrigeres litt på den. Også er det utendørs belysning med kommunens logo og for ambulansen. Og så måtte vi innrømme da en måned ekstra rigg, i og med at det tok tid å holde organisasjonen oppe. Han ville ha to måneder, men vi har et sett på dette her. Og rettmessig så måtte vi innrømme en måned da på det. Ja. En vaskebenk til hjelpemiddellagret for å få bedre rengjøringsforhold enn det som var beskrivet her. Og så var det de endringene under Gjertesveien da, som vi måtte ta, det dukket jo opp. Og da kom vi på den summen som det er sett, 5,759. Og i tillegg så er det vi ber om da, det er jo arbeider som ikke er bestilt for at anleggene skal henge sammen der nede. Og da har vi gjort en beregning på hva som må til, for det ville vel kanskje være dumt om det skulle stå grusplasser. Og vi vil jo ta oss bedre ut kanskje også når vi får så flott bygg, om ting er satt i stand ordentlig rundt det hele da, om vi kunne tatt med det her. Det er litt sånn ulikt. Reparasjon, reasfaltering og utrykningsveien til brannvesenet. Ja, nå er det jo ødelagt, og det er jo kjørt i stand i Sund, noe litt utenfor bygget der, og veldig behov for å gjøre noe rehabilitering på det. Og med freseasfalt som hører med i prosjektet, og asfaltering da på parkeringsplassen der oppe, og i tillegg så står det og skriker etter å få gjort noe utenfor brannstasjonen. Og så ligger det nedre plass da. Og der er jo da snakk om nå, for det ble dårlig med plass for den vareleveransen til hjelpemiddellagret, at den må kjøre inn på plassen, nedre plass på teknisk sentral og snu, eller å kjøre gjennom. Og dette har med brøyting å gjøre, hvordan det skal fungere der. Men det kan jo selvfølgelig stå med grus, det kan det, men vi ser det som hensiktsmessig, om vi kunne få tatt det med nå da. Også noe beplanting. Altså, driftspersonellet vil ikke ha så mye grønt der, og det har blitt et kompromissløsning, men vi må ha noe grønt så vi ser ut mot hovedveiene her da. Det er også en inngjæring av øvningsområdet til brannvesenet, som vi vel ser at vi bør ha et sikkerhetsgjerde rundt der, så det var ikke tenkt så langt. Og da kommer vi på 1,674 da. Så dette vil vel da igjen gi, ja,
Da ber vi om, er det 3,6 Harald vi ber om da, etter de regnefeilene som ble gjort? Det som er, hvis ordføreren tillater at jeg bryter litt. Ja, vær så god. Den lista som dere ser med de fargene på, og som vi har prøvd også, vi har lagt gult på det som vi mener er uforutsett, rødt på det som er direkte knyttet til ambulansen, og i tillegg så dere at det var et punkt der, med noe utstyr i vaskehallen til over 500 000, som vi mener at siden de også skal bruke en hall, at de får halvparten der. Og det grønne punktet, der kan vi si at det sedimtaket kanskje er et kvalitetshevende tiltak, da, som vi har bestilt uten å ha det klarert. Men i tillegg, den oppsettet her kommer fra VARP, som dere ser. Det står i overskriften her. Knut nevnte det vi ikke har nevnt i saken, altså det er jo de timene til prosjektledelse som Knut har hatt for å gjøre disse endringene som Arbeidstilsynet krevde, men i tillegg til det så er det også vært arkitekt her inne som ikke står på lista til VARP. Og så det er jo ikke sluttoppgjøret som vi driver med nå. Vi begynner å nærme oss slutten, det gjør vi. Men det som vi prøvde å få fram i saken her på litt kort tid her, det var det å få fram en oversikt som viser hvilke tillegg som har kommet fra VARP, som er hovedmengden. Da. Og også det som vi mener er kvalitetshevende tiltak, som vi skal ha ryggdekning for av dere. Slik at det kan gå til kommunestyret, det var det vi prøvde å få til med denne saken. Da. Så det er noe mer som også egentlig kan lastes på ambulansetjenesten her, siden det måtte omprosjekteres også. Så det har du ikke lagt inn, Knut. Nei. Og dine egne timer, eller som vi ofte fører på et sånt regnskap, ja. I forhold til inntekter til når vi bruker oss selv som prosjektledere, så det er heller ikke ført. Nei. Det er jo... Så når du også ser av summen, så har vi også rundet oppover. Vi har rundet litt opp da, i forhold til den summen i bånd. Og så var det et siste punkt da, det er at det er også på formål som ikke er satt av noen penger, Knut, til asfaltering i år. Hva er planen med de? Det er satt av 400 000 kroner på et annet budsjett da, til asfaltering. Men hvordan er det med de 400 000? Ja, det er jo med tanke på asfaltering på teknisk sentral de 400 000 er satt av. Og, men er det på disse områdene som er beskrevet? Ja, det er jo liksom et valg vi må ta da. Vi kommer ikke mål med de 400 000, og hvor vil vi bruke dem hen? Det er satt her på teknisk sentral, men nå gikk jo vi igjennom et regnestykke her på de områdene nå som er grusbelagte. Og skal vi dra med oss utenfor brannstasjonen og ned utrykningsveien og opp den bakken, er dårlig den, og ved teknisk sentral på, mot syd. Så er det spørsmålet hvor vi skal bruke de pengene igjen. Og for å få dette til å henge sammen, så trenger vi jo de 400 000 også da, egentlig. Skjønte du hva jeg heter? Som står, altså bare for å spørre litt spørsmål da, sånn som jeg skjønner da, så er det de tingene som handler om ambulanssentralen, og så er det de tingene som handler om sluttføring av bygget og de endringene som har kommet på, og så handler det om kvalitetshevende tiltak som handler om egentlig å få det til å henge sammen med resten av det området da, som vi har ansvaret for, teknisk sentral med mer. Så det jeg sitter og tenker litt på, det er sånn omtrentlig hvor mye kan være snakk om som da ikke er med stipulert i beløp her, som vi ikke vet om enda. Går det an å si noe om det? Nei, altså sånn som jeg ser det, så trenger vi de 400 000 som allerede står der, i tillegg til de pengene vi ber om nå. Ja. Ok. Da har vi noen spørsmål. I tillegg til det du sa, Sunni, det er jo ambulansen skal ikke betale noe som helst, de leier. Så Modum kommune skal betale alt, så vi kan jo ikke trekke ut noe tal her som ambulansen skal betale. Dette er et... Når vi refinansierer nå, så er det for å... Da må alle tal med på det som skal betales. Ikke noe uttrekk av noe. Det er riktig. Det er riktig det du sier her. Altså, grunnen til at vi nevner det beløpet, det er at vi skal betale
tilbake til de kapitalutgiftene våre, vet du, i forhold til en økt husleie. Det er derfor vi nevner et summen. Men det kan være at det tallet, ikke vi skal si det så høyt i den saken her, for at vi må etterregne det når det helt ferdig, tror jeg. For det som jeg ble kjent med i dag, det var at det jo også utgifter til arkitekt som ikke vi har tatt inn her, som også måtte prosjektere om. Ja, det er jo i forbindelse med det vi skal belaste Vestreviken for. For det tilbygget, det er jo deres ansvar, og der kommer den summen inn. Men det ligger jo i prosjektet, og det er jo ikke noe som kommer i tillegg her nå med de arkitektene. Nå har jo vi regnet igjennom og sett på hva vi ideelt sett må ha, og da har vi sett på det som liksom har tilknytning til prosjektet. Og det er jo utvidelsen av den parkeringsplassen, og siden infrastrukturen var som den var, og vi måtte begynne å grave, og så var det for liten plass, så ble det veldig dumt å slutte med den halvferdige parkeringsplassen. Så noe lå inne i prosjektet, og så hadde vi jo det med de 15 borehøla, som var de er jo 280 meter dype, på nedre plass på teknisk sentral, og selve varmepumpeanlegget ligger jo i prosjektet. Men så er jo alle tilstøtende ting der da, som for å få ferdigstilt dette her, som må til nå. Andre ting som tilhører teknisk sentral, det hadde vi jo ikke tenkt å dra inn her. Nei. Det er det jeg kan si. Ja, nei, men da er det flere spørsmål. Ståle, vær så god. Ja, takk ordfører. Det ble litt sånn uklart for meg dette, for i saken så står det at man da skal be om en tilleggsbevilgning på 6,5 millioner. Og så hører jeg på deg, Knut, at du snakker om 3,9 eller 3,6 eller hva det er for noe, så det hadde vært fint å få litt avklaring på hva er det egentlig vi snakker om. Jeg er enig med Jon Hovland at det er Modum kommune som skal betale hele regningen. Og så er det viktig også å få spesifisert hva er det som da gjør at husleia til Vestre Viken øker da. Det er jo interessant også når saken kommer til kommunestyret at vi har den oppstillingen der. Det er i og for seg penger vi skal låne, men renter og avdrag på det skal vi jo ikke betale. Til det som gjelder ambulansesentralen, så er det... Ja, hvorvidt vi skal si ja til dette her nå da, eller ikke, det er jo for så vidt et godt spørsmål. Jeg har forstått litt til noen er jo av den oppfatningen at dette her har gått litt hals over hodet helt fra starten av, og kanskje er litt av den grunn skeptisk til å si ja til ytterligere kostnader. Så å få en så detaljert oversikt over hva som er hva, og hva er det som, det ble jo satt av en sånn post i budsjettet til uforutsette utgifter også, den forstår jeg er brukt opp, eller er i ferd med å bli brukt opp. Men som sagt, det her med, er det 3,9 eller er det 6,5 millioner, eller hvilke beløp er det vi egentlig snakker om? Det hadde vært, for meg i hvert fall, nyttig å ha fått litt grei på. Ja. Takk. Ja, takk skal du ha. For det er jo da sånn at det som forhåpentligvis skal bli vedtaket fra, eller innstillingen fra dette møtet til kommunestyret, det må jo handle om et beløp, og så må vi ha et regnestykke bak som forklarer det beløpet. Ja. Altså, vi skal prøve å ta det, hvis det tillater at hvis du tar tabellen, du ser øverst fra hvor det står VARP, på bånd av den der, så står det 5,7 millioner omtrent. Ja. Det beløpet, det er X-moms da, det må vi ha. Og så i tillegg, så har vi ramsa opp 7 punkter, du, som var ikke bestilt. Det som står bak på neste side, på, hvis den har et papir. Rett over konklusjonen, da ble det sammen 1,7 millioner omtrent, hvis den runder litt oppover. Ja. Og så hvis den ligger sammen de to, det er det beløpet som vi trenger til sammen. Og så runder opp, altså da, hvis den summerer dette her, inklusive mål, så ble det 6,2 millioner, så har vi sagt at vi runder opp til 6,5, siden vi er litt sånn, vi vet ikke helt hva det lander på enda, selv om vi begynner å nærme oss målstreken. Det trenger vi sånn tilleggsfinansiering, da får vi finansiert alt det som vi mangler. Men
5.759.000 og nå, pluss 1,6. Det blir jo ikke, blir ikke det litt mer? Har vi gjort enda flere feiler? Jeg får det til å bli 7, nå. Du sier det, ja, du sier det X moms. Så hvis du skal ha momsen på dette, er jo, du skal jo betale med moms, og om du får igjen den senere, så er det jo enda mer, da. Ja, nå får vi bare vente litt, og så får dere se på det tallet, hvis det var de to tallene som egentlig er det vi, det handler om. Nå, ja, det her, det var ikke noe morsomt å legge fra det når det ble sånn usikkerhet her. Nei, men vi finner fram, vet du. Er det Norun, vil du ha ordet? Vær så god. Dere har jo trekt det fra det som lå i, som var avsatt til uforutsett. Ja. Det skal jo brukes til å dekke det som står i disse tabellene. Ja, det stemmer. Det er det som er i disse tabellene, inklusive moms, minus 2,7 millioner som er satt av til uforutsett. Det er det vi trenger nå. Da jeg da først har ordet, så mener jo jeg kanskje at disse her 400 000 som da var, er satt av allerede til asfaltering ved teknisk sentral, som er en del av budsjettet til formålsbygg, at det ble tatt av på grunn av det prosjektet her, så jeg mener at vi må også trekke fra det. Det kan ikke si at alt skal komme i tillegg til det vi allerede har bevilget. Så at jeg mener vi kan også da trekke fra de 400 000 i det beløpet vi nå ber om. Men det er jo en høyre for at han skal beholde også de pengene i tillegg. Så det er vel en, noe vi kan... Og så må vi rette opp saksframlegget før den går ut til kommunestyret. Sånn at tallene da er... Altså disse, for det som er regnende feil, som de sier, er jo fordelingen mellom kommunen og ambulansesentralen. Der er det ca. drøy 200 000 som, i noen av disse bedøpene som er blitt litt feil. Men det er ingen utslag på slutsummen, bare sånn at det er sagt. Det vi ber om av finansiering er det samme. Ja, ja, men det var godt. Da opplever jeg at vi i hvert fall... ser sammenhengen mellom de forskjellige tallene, og det er veldig fint. Ja, men da er det jo da er det fint hvis det framgår da sånn, så det er lettfattelig, det er mulig at andre hadde fattet det der bedre enn meg, da. Men det å vite hva som ligger bak 6,5 millioner, få det til å stemme, det var veldig fint. Er det noen flere som vil si noe til dette? Ståle og Jon, hva tenker dere nå når vi fikk den, skal vi si, sammenhengen mellom tallene? Jon, vær så god. Ja, greit, det er sammenheng mellom tallene nå, men jeg er ikke sikker på om dette er slutten på det, for det kan jo høres ut som det kan komme mer senere. Så, men det er jo blitt sagt av andre prosjekt, blant annet Viksjø Nord, at dette må vi få en god oversikt over etterpå. Jeg tror dette her prosjektet her er mer enn noen gang nødvendig å få en veldig god evaluering av prosjektet fra A til Å. Det er jo, vi vet jo det at det sto jo det her også, at det var opprinnelig bare 49 millioner. Det er, var budsjettert med hele, så la vi på 15,5 da vi tok det i juni i fjor. Og da husker jeg sa det at vi fikk jo etterkjent noe til den saken. Jeg sa at denne var så dårlig at denne burde vi ikke ha vedtatt. Vi burde sendt den tilbake for å få en bedre sak. Og så ser vi jo det nå, at den var ikke godt gjennomført. Og da nå fører vi til 6,5 til. Så 15,5 og 6,5 er 22 millioner. Vi har ført det opp på det opprinnelige budsjettet. Av de 49, det er 46%. Tenk om vi har hatt samme prosjektstyringa på Modumheimen, på 350 millioner, som vi hadde som forbudsjett, og 46%, 170 millioner overskridelse på Modumheimen, hvis vi skulle sammenligne på
hvordan denne prosessen har gått. Det er skremmende, og det må vi ha gode rutiner på. Vi må fange inn hva er det som har skjedd, og hvordan har dette gått fram fra start. Så må vi kan ikke gå på sånne prosjekter som dette her. Framstillingen er ikke lett å få til å gå opp, men ja, men dette får vi ta etterpå. Vi må bare få det ferdig, og så må vi være enige i det at vi må ta det som er, men selvfølgelig alt dette skulle vært beskrivet på forhånd. Det skulle ikke vært kommet i ettertid. Og det er jo det som er jobben med sånne prosjekter, å få det i orden. Så, men en god gjennomgang etterpå, så vi får prosjekter innunder et rutiner som sånn skal det ligge på plass når vi setter i gang. Så får vi lære av dette her. Takk. Takk skal du ha. Da la jeg Ståle for ordet først, Knut, så kan du heller få kommentere etter det. Vær så god, Ståle. Takk for det, ordfører. Det som Jon Hovland etterspør her, det er jo veldig enkelt, at vi politikere, vi har jo sagt ja. Så at man da, når prosjektet står der og vi har regnestykket foran oss, da skal begynne å evaluere, det må være alt for sent. Det er jo nå, Jon, mulighet til å si nei, for dette er kvalitetshevende tiltak. Så å komme i ettertid og si at her skal det evalueres, det har vært en dårlig prosess, det er jo, da kan ikke du være med å si ja til at vi skal bevilge disse pengene. Og har du først sagt ja nå, så har du jo godkjent det. Så jeg mener at det er ingen grunn til noe kritikk her. Sånn. Det vi nå sier ja til har egentlig ikke noe med selve bygget å gjøre. Det er altså helt andre ting som vi har fått beskrevet, som det er naturlig å ta med når man først har asfalten på stedet der sånn, og gravmaskinen står der sånn. Det kunne vi godt ha sagt nei til, men da hadde det blitt et dårligere resultat. Så å kritisere de som er prosjektledere og at det er dårlig planlagt, det synes jeg er urettferdig og dårlig måte å håndtere de ansatte på, rett og slett. Er man uenig, så må man si nei. Altså, man kan ikke komme i ettertid og så klage på noe man selv har vært med og stemt ja på. Takk. Takk skal du ha. Da har jeg lyst til å føye til slutt at jeg er enig i at vi ikke behøver å klage på hverandre. Men jeg har også lyst til å si at jeg oppfatter at hvordan vi, skal vi si, planlegger og gjennomfører prosjekter på litt mer generelt grunnlag med dette som eksempel, er det en eventuelt skulle evaluere etterpå da. Ikke om vi, men jeg er jo enig i at det går ikke an å si nei til noe vi har sagt ja til før. I hvert fall ikke når det gjelder byggverk. Men det er i ferd med å bli veldig fint der. Men nå, Knut, kan du få kommentere dette her, og så tenker jeg at vi går mot en landing. For da har vi fått tallene på det reine. Knut, vær så god. Ja, altså, jeg bare tenkte litt på det når det gjaldt den strategiplanen. Så var jo tanken om å ta mest mulig enhetlig, bli mest mulig ferdig på ett sted. Og så gikk vi da for et felles varmepumpeanlegg som skulle gi energimessige fordeler. Vi sparer et par hundre tusen kroner i året på teknisk sentral, og så får vi, så ble det lagt inn i byggebudsjettet her, og da har vi samtidig inntjening på leieinntektene som er med på å betale dette her. Det hadde vært mye enklere for oss å bare lagt et eget varmepumpeanlegg på nybygget, men vi var ambisiøse. Vi gikk for en god energiteknisk løsning, og vi har oppgradert teknisk sentral for 50 nye år på det tekniske anlegget. Og så har vi syntes at vi måtte sluttføre den parkeringsplassen og sånne ting som henger i hverandre, men det er jo ikke noe vei for at vi kan vente med å forsøke å legge inn de nevnte tingene her nå i investeringsbudsjettet for neste år. Det går jo an, men kan vi kanskje prøve å tenke litt smart og få det ferdig? Og, ja. Jeg vet ikke om det er riktig helt. Og, jeg er litt enig med Ståle der at når du begynner å rote i gammelt, så er det dukker på uføre ting. Og
Røranlegget under Geitesveien og kommende var ødelagt inn på teknisk sentral, og det måtte vi tatt uansett. Og når vi nå sto der og gravde opp, så kunne vi jo ikke fylle igjen de røra der. Liksom, det er jo liksom litt sammenheng, Jon, på prosenta du snakker om. Jeg skjønner ikke helt de 46% heller, for det var vel ikke så stor forskjell på utgangspunktet. Ja, det var mindre, og det ble kalkulert for lavt. Ja, det er vi fullstendig klar over. Var klar over det, at det var for lite risiko inn her på dette prosjektet. Nå har vi gjennomført en 4-5 større byggeprosjekter her i kommunen, og alle har holdt budsjett. Men det ble litt lavt her, men det var sammenhengen med gammelt og nytt som vel gjør det at vi må ta et valg på det da, føler jeg. Ja. Takk skal du ha. Og jeg tenker at når det skal lages en sluttrapport, så kommer det sikkert, det bruker det sikkert alltid å være, men i hvert fall spesielt at den får fram i den sluttrapporten da, hva er det som har kommet til underveis? Altså som standardhevninger og oppgraderinger og ting som har kommet til, fordi at den har valgt å bruke de litt framtidsrettede løsningene framfor å holde seg til et snevest mulig budsjett, og da kanskje ikke lagde en framtidsrettet løsning da. For jeg synes jo det er veldig, det er ingenting som det er grunn til å kritisere i forhold til det fysiske anlegget som nå er i ferd med å bli ferdig der. Så det er kjempebra. Men at vi må passe på hvordan vi styrer pengebruken, det er selvfølgelig viktig, og det er noe av vår rolle det. Det er ingen tvil om. Jon, og så tenker jeg at hvis flere vil ha jordet, så be si fra mens Jon har jordet. Vær så god, Jon. Ja. Nei, det er ikke prat om å si nei til noe for å få det ferdig. Det er prat om å prosessen, prater jeg om. Og det har jeg har hatt noen byggeprosesser selv, og vet at det du gjør i starten, og det du får undersøkt, og det du legger til grunn da, det gjør at prosjektet går bra i havn. Og det er jo det som er med de prosjektene. Jeg var jo med i fra 2003, tror jeg, i byggekomiteen, da den ble stiftet, byggekomiteen, og det var nettopp på grunn å få orden på prosjekter, og få en rutine, og få de prosjektene i havn der de skal være. Og det har vi fått det i veldig mange år, så ryker ut dette her, som har, som jeg sier, det har gått for fort, det har blitt for lite tygd på i starten, for selvfølgelig de rører alt det der sånn, det, alt går an å undersøke, og du vet det er så og så gammelt, og du vet hva som ligger der. Det er det som er ferdigtygd, og det gjøres en stor jobb på sånt. Og at den skal bytte ut kledningen, for det var ikke brandsikker nok. Det er masse her som kanskje burde vært sett, og det er ikke en ny regel som dukker opp sånn i første uka. Så det er mye som bruke den tida som er nødvendig å planlegge, det er. Og så nå må vi selvfølgelig ta det som er. Vi kan ikke la det stå halvferdig. Og så skal vi ha et kjempefint bygg og så la det stå sånn stå igjen nå. Det kan vi ikke gjøre. Det hadde jo vært et, skal vi si, omdømme av Modum kommune hadde jo rivet ned det meste. Så det er ikke prat om å si nei til noe for at det er, men det er prosessen, og det står jeg på, at den prosessen her, den har ikke vært god nok. Og det må vi lære av. Sånne prosesser kan vi ikke kjøre på flere ganger. Ja, nei, men også handler det vel, mener jeg å huske det, at det startet med ny ambulansesentral, fordi at den var brannskadet, var ikke det som var starten, og det gjorde at både politikere og andre tenkte at dette kunne være en god løsning, og det ser det ut til å bli. Så ja, hvis du har mer som du tenker at vi burde ta med før vi går i avrunding, Knut, vær så god. Jo da, det kunne være litt av hvert det, men jeg vil runde av, det er vel greit. Men ja, vi har jo kjørt Kulturskolen, vi har kjørt Geitesberga Bo og Dag, Arbeidsinstituttet, Skredsittmoen, Modumheimen. Ganske mange, vi har stått oss veldig, veldig bra på, men det var også en prosess hvor vi ble kritisert for at vi hadde for stor risiko i prosjektet. Jeg husker ikke helt hvem som foreslå det, men
Det er vel også sånn at når vi har et totalprosjekt, så må vi, risikoen må ligge der han skal. Han gjorde ikke det her, det er riktig det, men alle de uforutsetningene, det, ja. Jeg vil kalle det uforutsett for akkurat de der røra under Gjertusveien, og det var vel ikke så godt å kunne, ja, vi kunne planlagt og lagt inn og tatt høyde for en større utskiftning, selvfølgelig kunne vi det, men det lå ikke sånn til her da, så jeg beklager det. Ja. Nei, men det er greit, Knut. Takk for at du har lagt fram saken. Men da er det noen som kan vi lande på det forslaget til vedtak som ligger der. Det ser sånn ut. Da har vi gjort det. Takk. Så har vi egentlig gjennomført sakslista, men så hadde jeg en liten prat med Harald rett etter vi hadde forrige møte om at vi har vel ikke sett noen møteplan for høsten. Vi burde i hvert fall ha et utgangspunkt, så da har Harald sendt ut et par datoer til høsten. Da regner jeg vel egentlig med at de er lagt litt utifra når vi kan ha en slags rapport for det prosjektet som vi nå har snakket om. Har vi den allerede 50-10, tror du, Harald? Vi ser nå. Det var et forslag til møteplanen, ja. Ja, da er det 50-10 og 15-11 som du har... 4-10, var det ikke jeg skrev? Unnskyld, det står 4-10. Ja, jeg ble litt usikker, skjønner vi hadde blingsa helt her. Nei, altså, det jeg foreslår da, at hvis vi bruker de to datoene her, så er det en uke før et formannskapsmøte som er satt opp. Og så, når vi har sånne flotte bygg, så pleier vi som regel å invitere byggeutvalget. Vi har hatt, når vi åpnet Skresvikmo, så hadde vi møte der, hvor vi til og med hadde litt servering og omvisning. Og du gjorde det stas av dette her. Det er ikke hver dag man har mulighet til å åpne noe som er så flott. Det bør man feire, de triumfene som er i kommunen. Så da foreslår jeg at dere tar, at vi prøver å få til et møte der, og en omvisning så alle får sett det når det er ferdig. Da, det var det ene tidspunktet, og det andre er den 15.11. Jeg foreslår to møter siste halvår. Ja, og da er det jo, hvis vi trenger noe mer på grunn av noe som vi må snakke mer om, så kan vi jo bare sette inn det i tillegg. Men er det noen som, og Ståle nevnte jo det siste, mulighetene for å ta med hele kommunestyret ditt, og det tror jeg vi også skal tenke på da, men vi kan jo gjerne ha vårt møte der allikevel. Så det er fint, er de datoene greie? Ja, snakket om, altså det er jo ofte også en sånn offisiell åpning, og da er det ofte brukeren som tar imot dere. Det har vi heller ikke planlagt, så det er kanskje noe som vi må snakke litt nærmere om. Ja. Det er kanskje også hvilken fase er på det korona, hvilken koronafase er vi, det lurer jeg på noen ganger. Men jeg hørte Erna Solberg sa at vi skal inn i treeren, så da regner jeg med at vi er i toeren. Jeg traf fra en og håper litt lenger da. Vi får håpe det går bra. Men da har vi to datoer, da spiker vi dem. Det er veldig fint. Tusen takk. Ja. Norun, vær så god. Ja, jeg er bare litt sent ute. Det var til forrige sak, det vedtaket som står her. Da rekner jeg med at vi kan endre, for da er det jo ene beløpet der som må endres. Altså det som står... 3,9. Ja. Jeg vet ikke, bare stryk. Beløpet, sant? At det kan stå påløpte ekstra kostnader til ambulansesentral, betales tilbake som økt husleie, eller noe sånt. At vi bare dropper å ha beløpet spesifisert i VT. Det er jo helt i orden det, for at det må jo justeres ut fra det som eksakt er det vi kan ta med i husleie. Så det er helt greit, og det er den ramma vi må forholde oss til, som flere har vært inne på her. Ja, da skriver jeg inn i protokollen. Ja, fint. Takk for at vi kunne få hatt dette møtet på kort varsel og allikevel i tide før kommunestyremøtet, og så greier vel Norden å få dette også inn til kommunestyremøtet da. Fint. Takk for møtet. Ha det bra.